er det nok en gang konkurransesøster. Nå er det øyeren igjen, og masse, masse vind, og så skal vi fiske gjørs, som vi aldri har egentlig gjort før. Så lenge vi får fisk i dag, så er vi egentlig fornøyd, så får vi bare se om vi klarer å klatre over topp 20 totalt, for da er vi med i Elite Series. Så vi gønner på å satse på det. Welcome to the NSFL final! Finally, the moment is here. The weather so far is good. The waves are not the biggest ones, but big enough. It's not gonna be easy. It's gonna be hard. It's gonna be difficult. It's gonna be difficult to catch the fish. It's gonna be difficult to catch the Xander. We know some people is really not happy about the Xander. Some of them is quite confident, right? So, but this is where the fun begins, okay? This is where everyone shows how strong angler you are. The more difficult it is to catch the fish, the stronger the competition is, right? We are fighting for the big prizes, so please don't give up. Don't lose motivation and keep fighting. Do whatever you need to do and just enjoy the last competition day of the main league. På vei til båten nå. Nå starter stagen. Da er det bare å gønne på. Da vi rett rundt hjørnet på start her. Vi må prøve å finne posisjonen vår, så dunker vi og går til første spotten nede på knekket. Berømte knekket. Så får vi se hva vi klarer å dra opp først, og så må vi bare fiske hardt i 8 timer i dag. Det er liksom ikke noe mer som teller akkurat nå. Å sikre topp 20-plassering, være med i Elite Series, det er planen. Så ser vi om vi lykkes. Hæ? Der satt den, vet du. Det var jævlig merkelig høy. Jeg håper den sitter, for den der var så vidt var bortpå. Vent da, jeg må flytte meg. Han går over til venstre siden. Nei, det var helt stille. Det litt sånn usikker her nå. Hva da, ikke miste. Ser du noe? Han stikker av gårde, ass. Åh. Det kan være. Vent da, vent da. Åh. Faen, vi må få den sitteren bra, eller? Ser du noe? Åh. Åh. Jeg var sikker på å skulle dette. Den var ikke svær, men. Vi tar den. Liten sak. Ja, den er over, faktisk. Er det? Det er 66. Yes. Da. Tar vi en til. Åh, der satt den. Tok den på vei opp den nå, eller? Åh, så fint.
Det gjørs det! Det gjørs det! Det gjørs det! Men jeg tror ikke han stor nok. 45, jo! Jo, den ikke det? Ja, faen, den skal jeg ha. Første gjørsen! Fy faen, det jævlig bra. Ja. Nummer 1 gjørs i konkurranse. Verdens største gjørs. Det driter jeg, det hører. Ja, men nå må du si hvor du skal da. Sitte han, eller? Åh. Please sit, da. Please sit. Ja. Det nydelig. Ja, ja, ja. Fikk syre. Herlig. Herlig. Largo Shad. Eller nye Hitchhunt, som det heter. Anette tok denne, jet nummer 2. Skal vi få Morten her, og så slipper vi den ut igjen. Den er fin, da. Og jeg merker at den er lenger, vi blir helt fint. Den er 76, den. Ikke sikker, nei. Å, han går på vei opp, så jeg tror kanskje det er det. Er det gjørsel? Nei, det er asp. Ja, ja. Vi liker å være med. Vi tar den. Ikke noe problem. Fin liten tass. Første, andre, tredje? Det blir jo ikke det. Nei, ikke? Ja, visst faen jeg sikkert. Jo, det blir det. Nei. Hvis vi havner på topp 10, altså... Topp 10, så er jeg fornøyd. Da må vi være fornøyde. Totalt? Ja, totalt. Nei. Jo, nei, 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 dere er i hvert fall topp 5. Topp, ja, kanskje topp 5. Hvertfall. Nei, nei, nei. Kanskje topp 5. Vi har ikke sjans. Kjøter? Vi har ikke jinxen, så ikke hjelp til med det, da. Nei. Vi skal ikke gjøre det. Vi vet ikke igjen. Krysser fingeren. Ja, det, få se Hanna, få se Hanna. Åh, der er vi. Vi er der. Der er vi. Nå snakker vi. Det er bare gøy.